Jeg sitter ved siden av Hege Langeland, og han prøvde under debatten å gi et innspill til Heikki Holmås at han måtte snakke om tog. Så der har du kanskje tapt en stemme, herr Holmås, president. For Høyre så poenget når det gjelder fattigdom, og så se litt grann hva SV faktisk gjør når man sitter i regjering, og hva man stemmer for i Stortinget. Det en kjent sak at SV sin fattigdomsløft har blitt et gedigent mageplask. Mens Heikki Holmås har stemt på budsjetter i Stortinget, så har det blitt 50 000 flere fattige barn i Norge. Mens Heikki Holmås og Audun Lysbakken har stått henholdsvis i regjering og på Stortinget, så har det blitt 6 000 færre bostedsløse i Norge. Og med Audun Lysbakken og Heikki Holmås og Kristin Halvorsen i SV, så er det blitt større egenbetalinger for syke mennesker i Norge. Heikki Holmås, stolt av det SV har fått til på fattigdomsfeltet. Holmås, vær så god. Jeg synes alltid det er ganske frekt av Høyre å trekke opp sin egen satsing på fattigdom. Fordi at det første Kjell Magne Bondevik, Lars Sponheim og Per-Kristian Foss gjorde når de kom til makten i 2001, det var å fjerne skatten på aksjeutbytte. Det var i seg selv 1,5 milliarder kroner i skattelette til de rikeste, like mye som de satset på fattigdomsbekjempelse i løpet av hele sin egen regjeringsperiode. I tillegg så førte dette her til at det ble tatt ut 200 milliarder kroner skattefritt, noe som i seg selv ville gitt 25 milliarder kroner i skattefritak, ville gitt 25 milliarder kroner mer i skatt til fellesskapet, og noe som gjør at de rikeste her i landet sparer 10 milliarder kroner i året på skatt. Det var Høyre sin forskjellsbekjempelsespolitikk. Det var Høyre sin mer penger til de aller rikeste. Vi derimot, vi har redusert forskjellen og flyttet penger til enslige forsørgere, der Høyre foreslår i årets budsjett å ta 0,5 milliard i løpet av det neste budsjettet. Jeg mener at vi er nødt for å legge frem en plan for å sørge for å bekjempe barnefattigdom, fordi at barn fortjener å vokse opp, men Høyre sin politikk gir flere fattige barn og flere av de aller rikeste. Kambe, vær så god. Ut ifra svaret så virker det som om Heikki Holmås har suttet i regjering i 6 år og brukt talerstolen her, for da har han ekspertise i å unngå å svare på spørsmål fra Stortinget. Det synes jeg han faktisk kunne tatt seg bry med å svare på spørsmålet. Men han skjems tydeligvis av SV sin fattigdomsbekjempelse. Når det gjelder mitt oppfølgingsspørsmål, så synes jeg og for Høyre at vi har i dag 3800 narkomane som står i behandlingskø, som står i rehabiliteringskø, som gjennom mange år har bedt om en bedre statlig politikk. Og i Høyre sitt statsbudsjett, som i dag skal behandle, så foreslår Høyre 400 millioner kroner, som blant annet skal gå for å øke behandlingen av narkomane, øke rehabiliteringen av narkomane, for å gjøre hverdagen deres lettere, og gjøre egentlig samfunnet bedre for svært mange mennesker. Hvorfor stemmer SV og Heikki Holmås mot en bedre hverdag for svært mange narkomane i dag? Holmås, vær så god. Jeg mener at det er viktig at innenfor de budsjettene som sykehusene har, så prioriterer de narkomane. På grunn av behandlingstilbud til folk som er rusmisbrukere, er helt avgjørende å sørge for å få til på en god måte. Men nå vil jeg samtidig peke, siden jeg kan litt om dette og har litt erfaring med dette, så vil jeg samtidig peke på en ting. Og det er at en av de største problemene for en god del rusmisbrukere er at etter behandling så kommer de ut til kommuner, og det er stort sett høyrestyrte kommuner, det er Oslo og Bergen som er de aller verste, der man kommer ut og blir tilbudt hospits i stedet for gode boforhold. Jeg la merke til at Jan Tore Sanner i debatten sa at det er blitt flere bostedsløse. Ja, det er blitt flere bostedsløse i høyrestyrte kommuner som Oslo og Bergen. Og vet du hva Høyre er med på å gjøre i Oslo og Bergen? Der tar de penger fra boligene sine. De tar ut omtrent 300 millioner kroner i utbytte fra kommunale boliger i året og bruker pengene på andre ting, i stedet for å sørge for at du har null bostedsløshet og har et godt boligtilbud til de narkomane som kommer ut. Det mener jeg at Høyre bør rydde opp i de stedene der de styrer.